veldig fin på håret. Synes du det? Mhm. Kort, men. Takk. Takk for at du ringte Ninni også. Ja, så hun kom. Yes. Det var veldig lykket. Ja. Ja, ganske veldig, veldig lykket. Ja. Derfor du er så fornøyd i dag. Ja da, det altså. Derfor. Men jeg synes det er fint. Vi begynner å gå fremover med etterforskningen også. Og har politiet funnet noe mer? Ja, det begynte å sirkle seg inn rundt Ragnar, da. Ja. Og, tror du det er han? Tror jeg vet det, han. Er du helt sikker? Jeg mener, det der er en alvorlig beskyldning. Jeg har ikke lyst til å sette fast noen, men jeg husker at han truet meg på livet, han slo meg. Det er han. Ja, hvis du er sikker, så. Ja. Jeg er helt sikker. Hvor skal du være? Ny pasient. Ja. Ha det. Herregud. Gi meg en fin tid, går. Nå var det. Hvordan er det en liv? Husker bare noe med oss to? Du må ikke skuffe noe, da. Nei, nei, jeg tror ikke det. Jeg husker til å tvile meg at jeg... Jeg elsker deg. Mm. Åh, det er så deilig å begynne å huske små ting som gjorde det sammen. Mm. Husker du at vi var jo klatret? Ja. Ja, det var kjempegøy. Mm. Rart. Altså, det er stedet bak å bygge. Og jeg pleier å gå med... Og jeg pleier å forstyrre deg, ja. Nei, da forstyrret meg ikke, da. Ikke? Nei, ikke akkurat. Ja. Og så husker jeg... Så husker jeg bryllupet vårt. Du var så kjempevakker i den kjolen. Eller brudekjolen. Jeg husker bare å prøve det sammen da. Jeg husker ikke noe mer. Ja. Ja. Men faen. Georg, men... Han døde jo. Ja, men... Hva er det du har holdt på med, da? Du har vært her sånn i hele tiden, jo. Du skulle hjelpe meg. Hjelpe meg med å få satt tingene på plass. Og så har du bare... Det er ingenting som fungerer ut. Det er bare løgn alt sammen. Jeg har ikke løgn, Rolf. Jeg tenkte bare det var det at du fikk vite tingene litt etter hvert. Du har lurt meg til å tro at vi skulle gifte oss. Det var andre meningen å lure deg. Kan ikke du bare gå? Jeg håpet at vi skulle gifte oss. Men nå når Georg er død, og det... Kan ikke du bare gå? Jeg orker ikke. Jeg må... Bare gå! Gud, jeg må jo få lov til å forklare meg, Rolf! Kom deg ut! Vær så snill! Kom deg ut! Hva er det som skjer? Jeg har hørt det. Kom deg ut! Ta deg ut! Jeg orker ikke! Men jeg må jo få mulighet til å forklare hva... Du har hatt flere uker på å forklare deg! Kom deg ut! Vekk! Jeg vil være alene. Jeg sa til henne at du skulle fortelle meg alt. Ja, jeg vet det. Men alle gjør feil. Til og med Ninni. Det har sikkert skjedd masse mellom dere etter at Georg døde. Masse som du ikke husker. Kanskje Georg var ikke mellom dere to i det hele tatt?
Overløperen vår, altså. Ja, ja. Back in business, hører jeg. Du tok livet av ham. Rolf. Rolf. Hva er det? Du, jeg har kastet deg ut en gang før, og nå gleder jeg meg til å kaste deg ut en gang til. Du tok livet av faren min! Skal jeg ringe etter legen? Nei, nei. Ikke lyv! Hvordan vet du at jeg lyver? Jeg husker nå. Din far var i mental ubalanse. Han var utilregnelig. Han kastet meg ut. Kom deg ut, sier jeg! Du vil ikke se deg mer. Han kjefter meg, altså. Jeg er på ferdig krangel, altså. Jeg hater deg. Jeg hater deg. Jeg kjenner at jeg hater. Ja, jeg hater han. Han hater meg. Kanskje det er flere som er motivet likevel?